der vi slapp forrige gang. Side 46, som var et eksempel. Eksempel, side 46 I kompendiet. Det vi gjorde forrige gang, det da at vi fikk oppgitt en ligning. Og den ligningen vi fikk oppgitt, det var generalbudsjettligningen. Og generalbudsjettligningen, den gjelder under hvilken forutsetning? Når det stemmer, når det økonomisk likevekt I det landet eller den regionen vi ser på, og det her lærer dere mer om I makroøkonomi, da gjelder en sånn ligning som dette der, så vi skal ta den bare for gitt I vårt mattekurs og henvise til mikroøkonomi, makroøkonomi. Så da tar jeg generalbudsjettligning. Generalbudsjettligning. Den gitt B. Bruttonasjonalproduktet lik konsumfunksjon pluss investering pluss offentlige utgifter pluss eksport. Det den ligningen som gjelder når det likevekt. Ved økonomisk likevekt, burde vi kanskje si. Likevekt. Og der disse funksjonene her kan variere fra situasjon til situasjon, og fra modell til modell, men den modellen vi ser på her, så har vi oppgitt både C, I og Nei, C og X det vi har oppgitt. Vi har oppgitt både C og X, slik at I dette eksempelet har vi oppgitt at konsumentfunksjonen en eller annen konstant og den varierer med en annen liten konstant, altså dette en stor en og dette en liten en skal være R minus T og der X lik X0 minus B gange R så det her konsumentfunksjonen bare oppgitt til å være dette her I dette tilfellet og som en såkalt ISLM-modell. Og det skal dere lære mer om I makro, men her skal vi bare ta det for gitt og se på algebraen for å begynne med det. Når vi bruker å skrive ting nede her, så det ofte forbeholdt våre egne navn, og våre egne indeks, og våre egne måter å notere ting på. Så hvis dere husker det jeg sa, at hvis vi har en konstant C, så skrives den ofte C lik eksponent, og her det navn. Så det nede, det kan vi styre selv og velge et hensiktsmessig navn. Mens oppe der, hvis det står et tall eller notasjon oppe der, så betyr det en eksponent. Da det opphøyd I noe. Og da betyr det at alle reglene vi lærte om tidligere gjelder. Da må vi anvende dem. Men hvis vi setter en C0 der, sånn som vi gjør her nå, så det bare for å indikere at dette her en konstant. C0, vi bruker å gjøre det, vi kan vel se for konstant der da, vi kunne ha kalt det sånn. Ikke sikkert dere ser dette. Men her står det C-konst. Det kunne vi gjort, men det blir så mye å skrive hver gang, så det veldig vanlig notasjon at konstanta blir bare en C0 på den måten der. Og der en lille C. Så konsumentfunksjonen den avhenger av bruttonasjonalprodukt og T for tekst som skatt. Eksporten den også bare en konstant,
minus en annen konstant eller koeffisient som vi også bruker å si gange bruttonasjonalprodukt eller revenue inntekt til landet. Oppgave. Finn inntekten R for landet, jeg trenger ikke skrive det. Finn inntekten R, det vil si finn R alene. Det her betyr finn R alene. Når det er oppgaven, da skal vi ta den R-en som er her og få den uttrykt ved alle andre ting, ved alle andre bokstaver. Og det vi da må gjøre, det at vi har et uttrykk for C, det jo det her, og så setter vi det inn der nå. Vi har også et uttrykk for X, og det det her. Og det setter vi inn her. Og da ser vi, da får vi en R her, og så blir det også en R her etter hvert. Når vi setter inn der, så får vi en R der. Og så det også en R der nå, når vi setter inn den der. Slik at vi har en R på venstre sida, og hvor mange R'er har vi på høyre sida når vi setter inn dette? To, ja, det stemmer. Så når vi setter inn dette, så har vi to R'er på den sida, og en der. Og hvis vi skal finne R alene, hva gjør vi da med de to R'ene som på høyre sida? Flytter det over på venstre sida. Det helt rett. Akkurat sånn som vi gjør i vanlige ligninger. Og når vi gjør det, da gjorde vi det forrige gang, så nå bare skriver vi opp svaret. Løser ligning. Og da fikk vi det som står helt nederst på side 47. Nå bare skriver du opp. C0 pluss X0 minus C gange T pluss I pluss G delt på 1 minus C pluss B. Så det her gjorde vi forrige gang, og detaljene står også i kompendiet. Så det vi gjør da, vi løser R alene og får dette uttrykket. Det er forskjellige måter å skrive høyresida på. Og det ene er stort sett like bra som det andre. Men du ser her. Her, C0-ene, som konstanter, så de, ikke helt riktig sagt da, men det sånn noenlunde lik, eller samme familie, eller hva skal jeg si, samme type konstanter, så samler vi dem som hører naturlig sammen der. Slik at C0 og X0, de hører naturlig sammen, så det er naturlig å samle dem. Vi kunne ha skrevet X0 der borte, det er lov. Men det er mer ryddig om vi samler alle X0-ene og C0-ene og alle konstanter for seg selv. Og så alt det andre kommer bare etterpå. Så legg merke til en ting. G og I, det har vi ikke noe uttrykk for. Investment og government, det har vi ikke noe uttrykk for. Så de må bare være med på vanlig måte. De blir vi dragende med gjennom hele uttrykket. Og da ser her, hvis vi ser hva som skjedde her da, her en liten C gange T.
Og det har vi ganget inn den her, og det er det leddet her, ser vi. Så har jeg lyst til å omskrive og gjøre noe lureri. Eller ikke lureri, det er faktisk ganske lurt og ganske hensiktsmessig. Og skrive ned dette her på side, for det her står ikke eksplisitt i formen i kompendiet, så skriver det her nederst på side 47, eller på side 48, der har vi også mye plass. På side 47 eller 48, der har vi mye plass. Og skriv følgende, for det her står ikke i kompendiet eksplisitt. Gjerne nederst på side 47 er et bra sted å skrive det her på. La oss se på det her. 7 delt på 3. Er dere enige at det er det samme som 1 delt på 3 gange 7? Den kjøper dere. La oss nå si at jeg bestemmer meg for å døpe om og navngi den faktoren der. Den kaller jeg bare for en multiplikasjonsfaktor M. Altså, navn, at M, og så det her tre streker betyr identisk lik, det betyr at vi gir den et navn. Det er bare en navngiving, kan du si. Det er lik en tredjedel. Er dere da enige i at det her er samme som M ganger 7? Kjøper dere den? For siden M-en er en tredjedel, så er det her det samme. Så vi bare har bare omdøpt den en tredjedel, som står nede i kjelleren her, til Marius. Og da kan det her skrives som en multiplikasjonsfaktor Marius ganger 7. Da er Mariusen en tredjedel i dette tilfellet. Så hvis vi kaller en ligning her stjerne, og så skriver vi om den ligningen her akkurat på samme måte, gjør nøyaktig det samme en gang til. Det er det samme vi gjør. Bare at her er det ikke så enkelt som en tredjedel, her er det 1 minus c pluss p. Men vi gjør det samme. Omskriver ligning stjerne. Og nå kan vi gå på side 48, for i dag tror jeg det blir gjort eksplisitt. 48. Omskriver ligning stjerne, så skriver det som R er lik 1 over 1 minus C pluss B gange, og her må vi ha parentes, C0 pluss X0 minus lille C gange T pluss I pluss G parentes 0. Er du enig at dette er det samme som dette? Kjøper dere den? Men økonomene og de som driver med makroøkonomi, de har sagt at hele det dyre der, det kaller vi for M-multiplikasjonsfaktoren. Eller inntektsmultiplikatoren, som det heter. Slik at når vi gjør det, så kan den her skrives M gange, og så hele dyret der. C0 pluss X0 minus C gange T pluss I pluss G. Vi skriver sånn da, hvor M er per definisjon i dette tilfellet 1 delt på 1 minus C pluss B. Det er helt rett, og det var så rett at jeg skal si det så alle hører det.
Vi har bare kalt det M her nå, for å gjøre det enklere for oss, slik at vi slipper å skrive så mye. Og så kaller vi den her nå, slik at vi vet hva vi mener. For å gjøre det enklere for oss. Vi kunne ha gjort det sånn, det er helt greit det. Men det er mye enklere å skrive det her som M, for da blir i hvert fall uttrykket litt kortere og litt enklere. Og det her M-en har faktisk også fått et navn da, innen makroøkonomien, og den kalles inntektsmultiplikatoren. Så skriver jeg pil opp til den på side 47 eller 48. 48 tror jeg det. Inntektsmultiplikator. Så hvis vi ser på side 48 i kompendiet, så ser vi at den røde greia foran her, den kaller vi bare M, og da blir det på den kompakte formen der. Er dere enige i at overgangen derifra til dit, så har vi ikke gjort noe annet enn en navngiving? Har egentlig ikke gjort så mye regning, vi har bare sagt at den som er inne i kjelleren der, altså 1 over den da, kaller vi bare M. Så vi har egentlig ikke gjort noen regning derifra til dit, annet enn gjort en litt lur omskriving, der det navnet her og den motivasjonen her er motivert ut fra det økonomene sier i makroøkonomi. Så vi har egentlig ikke gjort noen regning overgangen derifra til dit. Det eneste vi har gjort er å gi det et navn, og det kalles inntektsmultiplikatoren. Og den sier noe om følsomheten for inntekter til et land, og mer om det, og mer om den økonomiske tolkningen der, lærer dere i makro. Men nå vet dere algebraen bak det, og matematikken bak det. Er det spørsmål? Så legg merke til en ting. Vi regner stort sett bare på bokstaver her. Og vi regner med bokstaver så lenge vi kan. Det siste vi gjør er å sette inn tall. Ok, skal vi gå på side 49. Side 49 i kompendiet. Første gradsligninga med to ukjente. Første gradsligninga, ja, med to ukjente. Hva er de to ukjente i den ligninga der på side 49? Hva er koeffisientene og hva er variablene i den ligninga på side 49? Hva er variablene, og hva er koeffisientene? Ligningen på side 49. Riktig, x og y er variablene, og de andre er koeffisientene, det stemmer. Slik at hvis vi ser nederst på den siden, og hva som gjør at det er første gradsligningen da? Oppøyd i 1, ja. Men hvorfor står det ikke 1 da? For de er usynlige, altså vi trenger ikke det. For når det ikke står noe, så er det underforstått den 1 her. Og her ser vi første gradsligninga. La oss se på den første på øverste første gradsligninga, helt nederst på side 49. Så alle slår opp helt nederst på side 49.
Da ser vi det at den ligningen her x pluss y minus 1 er lik 0. Og det vi gjør her er bare å, hvis vi skal løse den ligningen der, så ser vi det at det eneste vi kan gjøre der er å løse y som funksjon av x. Her får vi ikke eksplisitte uttrykk, for vi har bare, hvor mange ligninger har vi totalt her nå oppgitt? Det er bare en ligning, og den ene ligningen som er oppgitt, det er denne. Og hvor mange variabler har vi? Vi har to, nemlig x og y. Så hvis vi har flere variabler enn vi har ligninger, da greier vi ikke å løse det eksplisitt i den forstand at vi får, eller vi greier å løse det eksplisitt, men vi får ikke et sluttsvar med tall til slutt. Da får vi bare en sammenheng mellom x og y. Og den sammenhengen mellom x og y, den er gitt ved den ligningen nederst der. Det er sammenhengen mellom x og y som må tilfredsstilles for at ligningen skal være oppfylt. Og det eneste vi har gjort her er å flytte den ene over til den andre, så vi får y alene. Vi kunne ha satt x alene. Så det er, hvis det ikke står noe eksplisitt i oppgaven at du gjør det ene eller det andre, så kan du velge. Men som regel da, så er det mest vanlig å ha y-en, men hvis det ikke står noe, så er det valgfritt. Som regel så er det mest vanlig å ha y-en da, for hvis vi tenker plotting da, sånn som det her, x og y. Hvis vi ser på den første ligningen der, så har vi at y er lik minus x pluss 1. Så det er vanlig, og det her ofte bruker vi også kalle det y er lik f av x da. Som en funksjon av x. Og da ser vi at det er vanlig, mest vanlig da, å ha y-en på venstre sida, og så x-en der. Men hvis det ikke står noe eksplisitt i oppgaven, så kan vi velge. Og hvis vi kan velge, så kan vi gjøre det så mest vanlig. Og det er mest vanlig å ha y-en først, men det blir ikke feil altså, hvis det ikke står noe eksplisitt om det. Og det samme på den ligningen under. Her har vi x minus 2y er lik 4. Og så løser vi den med hensyn på y alene. Er dere som ser hvordan dette har blitt gjort? Her har jeg ikke tatt mellomstega. Er dere som ser hvordan dette har blitt gjort? Flytte x over, ja. Og så har jeg delt på minus 2 for å få bort den koeffisienten der. Så er det delt på minus 2, slik at y kommer alene. Det er rett. Hvis vi skal plotte den ligningen her nå, hvis vi ser på nå, hvis vi skal plotte den nå, greier vi å se sånn cirka hvordan den her blir uten å plotte det. Er dette her smiley face, eller sad face, eller er det noe annet? Dette er sad face. Ok, hva som gjør at du tror dette er sad face? Altså, det blir noe sånt, mener jeg. Sad face. Det står minus der, ja. Koeffisienten foran der er en usynlig ener, kan du si. Minus 1, det er rett. Men blir det en sad face, eller blir det ikke en sad face? Dette er en rett strek, det. Det er rett. Hvorfor er dette en rett strek og ikke en sad face da? Det står noe minus der. For det er førstegradsligning, ja. Og i førstegradsligning, hvordan går den da? Det er rett linje, det. Det er rett. Så la oss prøve nå å teste ut, bare for å lage en kort liten tabell. Hvor mange punkt må vi minimum ha for å plotte 1, 2, 3... 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 Det ble ikke veldig fint dette her da, men y er lik minus x pluss 1 minus 1 minus 2 minus 3
Og hvis vi tar her y da, eller f av x lik y om du vil. F av x lik y. Og så kan vi velge for eksempel minus 2, 0, 2 og 3. Dersom x'en er minus 2, hva blir y'en da? Da tar vi x lik minus 2, da er y lik minus minus 2 pluss 1, og det er lik 3. Da er det der. Når x'en er 0, hva er y'en da? Når x'en er 0, hva er y'en da? 1, ja. Så at vi x lik 0 her nå, så er det bare eneren som overlever. Og da blir y lik 1. Hvis y'en, nei, hvis x'en er 2 da? Da blir det minus 2 pluss 1. Minus 1. Og hvis x'en er 3? Da blir det minus 2. Skal vi prøve da? X'en er minus 2 og 3. Det blir vel her. Blir ikke det? Stemmer det? Ja, det tror jeg stemmer. 0 da. Og 1. Da er vi der, da skal y'en være minus 1, da er vi vel cirka der. Og 3, så vi får minus 2, da er vi cirka der. Rett linje. Rett linje. Ja. Det er rett. Hvor mange løsninger har den første gradsligningen? Hvor mange nullpunkt har den første gradsligningen maksimalt? Og hva er nullpunktet her? Altså, dersom x'en liker 1, så skjer den x-aksen her. Så nullpunktet er x lik 1. Nullpunkt. X lik 1. For da er vi her. Kan en rett linje ha ingen nullpunkt? Ja. Hvordan kan det skje? Det vil alltid skjære x-aksen før eller senere, vil ikke det? Y lik 2. Ja, da er hvis y lik 2, så er vi der. Her har vi y-aksen. Så hvis vi y, så er vi 2, er vi der. Man er rett i vilje linje mål før eller senere, for den går nok uendelig, både nedover og den veien. Hvis det er vannrett, ja. Hvis det er linje som går sånn, rett, sånn som dette, da vil den aldri skjære x-aksen. Så hvor mange, den der har ingen nullpunkt. Så i første gradsligning, hvor mange nullpunkt kan den maksimalt ha? Han maks ha ei skjæring med x-aksen, så er maks ett nullpunkt. Det kan ha null, det kan ha mindre enn en. Ok, hvis vi går til andre gradsligning da, hvordan ser den ut? Er den en rett linje? Kan vi da snakke, i andre gradsligning, kan vi da snakke om smiley face og sad face? Ja. Hvor mange skjæringer kan en andre gradsligning maksimalt ha med x-aksen? Kan det ha mindre? Kan det ha 1? Kan det ha 0? Ja, det er rett. En tredje gradsligning, den
ja, den ikke så enkel å beskrive da, med smileyface og sånne ting. Den går opp og så ned og opp igjen, nesten som en liten pukkel. Hvor mange, en tredjegradsligning, hvor mange plasser kan den maksimalt skjære x-aksen? Kan den skjære 2? Kan den skjære 1? Det stemmer. Så den kan maks ha 3. Bra. Ja, og her ser du at her plotter vi, så er det 2 figurerne. Hvis vi ser nederst på side 50, kan alle slå opp nederst på side 50. Så der har vi det, så to nederst på side 50, så har vi våre 2 førstegradsligninger. Og det vi ofte gjør da, i stedet for å skrive y, så skriver vi da y altså, som funksjon av x. Det er bare for å understreke det her. For å understreke, vi kan også skrive den her, på den måten her, at f av x er lik, hva som står. Minus x pluss 1. Og hva er poenget med den notasjonen der? Hvorfor skriver vi det ofte på denne måten, og ikke på denne? Det er egentlig like bra begge deler. Men hva er fordelen med å gjøre det på den måten? Ja, det er riktig. Og det som ble sagt her, var det at her gjør vi det klart at variabelen her er x. Det er på en måte x-aksen, altså variabelen. Slik at y er en funksjon av den variabelen x. Altså den varierer med x. Så her bare sier vi eksplisitt at den variabelen som varierer her, det er x-en. X-en kan være hva som helst. Her valgte vi x-en lik disse tallene, men x-en kan være hva som helst annet. Så vi bare overforklarer kanskje at her, y-en her, den varierer med hva? Jo, den varierer med x. X-en i variabelen. Og der kan vi putte inn de tallene vi vil. X kan være hva som helst. Det får lov til det. Dere får lov til det, men dere kan også få det inn i blodet etter hvert, at det er lurt for å si at dette er variabel, når det er x som varierer, så kan dere etter hvert, når dere blir mer vant til dette, skrive på den måten. Se på den røde. La oss si at vi ikke har gjort dette. Bare glemme dette inntil videre. Se på den røde her. Uten å tegne et sånt skjema som dette, og uten å plotte det, kan vi se hvordan retning den røde går oppover eller nedover? Ja, det kan vi. Og hva er det som bestemmer det? Ja. Det står minus foran her, og hva betyr det? At den går nedover. Det er rett. Og så ser vi på den blå da. Den har en annen koeffisient foran. Og hva kan vi si om den? Ja, er det positivt eller negativt stigningstall? Positivt, ja, bra. Og hvor positivt er det? En halv, ja. Så stigningstallet til den blå er... Så det ene går oppover, og den andre går nedover. Da vil de på et eller annet sted på grafen krysse hverandre. La oss finne det skjæringspunktet. Og det kan være interessant for eksempel å finne når, hvis den ene er inntekt og den andre er utgift. Og så skal vi finne akkurat skjæringspunktet når de er lik. Hva betyr det økonomisk sett? En gang til. Ja, det er likevekt, det kan du si. Det er også riktig, men jeg har vel brukt et annet ord. Når inntekt og utgifter akkurat går opp i opp, hva kaller vi det økonomiske sammenhengen? Da går bedrifter i balanse. De går i null. De hverken tjener penger eller taper penger. De går i null. Så det her med å finne skjæringer mellom 2 funksjoner, og det har vi kanskje ikke tenkt på når vi gjør matta nå, men det er
et problem som vi støter bort i økonomien veldig mange ganger, nemlig vi må finne når bedriften går i balanse. Og her har jeg plottet dette her. Og hvis det her hadde vært en inntektsfunksjon og en nå er jeg på side 51. Hvis dette her hadde vært en inntektsfunksjon og det andre hadde vært en kostnadsfunksjon. Ikke helt realistisk eksempel her da, men tolkninga er likevel hensiktsmessig for oss her. Og la oss si at x da er antall lysarmaturer som Glamox må produsere i den produksjonsserien her for å gå i null. Og hvor mange ovner, nei, artikler da, må da Glamox produsere for å gå i null i dette tilfellet? To, ja. For skjæringspunktet her er to. Så skjæringspunktet mellom inntekt og utgifter, skjæringspunktet det inntreffer når x lik 2, og hvis x da for eksempel var antall lysartikler som Glamox produserer, så betyr det at dersom vi produserer to stykker, så går vi i balanse, da går vi i null. Hvis vi produserer en, da går vi i underskudd. Og hvis vi produserer fem, så går vi i overskudd. Så det å finne skjæringspunkt mellom funksjoner, det kan være, ofte være ekvivalent med, i økonomisk sammenheng, å svare på spørsmålet, når går bedriften i balanse? Så her ser vi det at hvis vi skal løse det her analytisk, eller hvis vi bare finner det punktet her først da, så ser vi at x'en lik 2, og da er y'en lik minus 1. Vi kan også løse det her analytisk hvis vi går på side 52. Vi kan også løse det her analytisk. Og hvis det ene var inntekt, og det andre var utgift, så kan vi liksom skrive ovenfor her. Det kan vi faktisk skrive da, selv om det er ikke et økonomisk eksempel her, men likevel så er tolkninga, kan vi si, i balanse, kan vi skrive det øverst på side 52 et sted, i balanse, balanse, det betyr at utgift er lik inntekter. Da går vi akkurat i balanse. Og la oss si at utgifter da er beskrevet av utgift av x, eller f av x kan vi også kalle det da. Og det andre er g av x. Vi kunne kanskje ha kalt det da, litt mer lur notasjon, hvis du kaller det her for u av x, og inntekt av x kunne vi også kalt det. Det er bare navn. Konklusjon, kan vi skrive det på vanlig norsk, konklusjon, og det tror jeg ikke står i kompendiet, så jeg kan også skrive, å finne skjæringspunkt mellom to grafer, kan i økonomisk sammenheng tilsvare å finne ut når bedriften går i balanse. Og finne skjæringspunktet mellom to funksjoner kan i økonomisk sammenhenger tilsvare å finne ut når bedriften går i balanse. Kan komma i økonomiske sammenhenger
økonomiske sammen henger tilsvare å finne ut når bedriften går i balanse. Å finne skjæringspunktet mellom to funksjoner kan, i økonomiske sammenhenger, tilsvare å finne ut når bedriften går i balanse. Ok. Jeg tror vi starter på andre gradsligning i neste time, så tar vi oss en pause.